er en ekkel følelse. Som om gjenferden fremdeles er her på en måte, liksom. Det er bare innbildning, Shaggy. Slapp av. Du er sikkert rett, Fred. Jeg innbilte meg at jeg hørte gjenferden knurre. Så pussy! Nå innbilte jeg meg det igjen. Bare høyere. Nei! Han er etter Shaggy og Scooby! Kom igjen! Inn her, Scooby! Stressas, hjelp! Vi er fanget! Fanget stemmer! Vi pyser her skyteskiver! Kjell videre, Scoop! Vi vibrerer opp døra! Se, Scoop! Et bakkeri! Et bakkeri! Åh, han jager oss ennå. Vi må gjøre noe. Jeg har det. Gratulerer, Ebenezer. Gratulerer med dagen. Blås ut lysene nå, og ønsk deg noe, gammel. Ebenezer, mener jeg. Han er borte, Scoob. Men se! Linsa er vekk! Shaggy, Scooby, er alt i orden? Ja, det går bra. Hva skjedde? Å, masse. Jeg kan si det over en pizza.